Og så er jeg veldig glad, Vigdis Hjort, for å ønske deg velkommen hit til vårt forum. Vi har prøvd lenge å få tak i deg, og så lyktes det til slutt, og det gleder vi oss til. Jeg må jo også få lov til å innrømme at jeg er jo en fan, rett og slett. Jeg har lest veldig mange av bøkene dine. Jeg vet ikke om jeg har lest alle. Du vet ikke selv hvor mange du har skrevet. Nei, men det er sånn 20 rundt der. Ja. Jeg vet ikke om jeg har lest alle dem, men jeg har lest veldig mange av dem, og synes alltid at de har gitt meg utbytte. Så da jeg leste dette intervjuet med deg i en bok som Alf van der Hagen har skrevet, hvor han intervjuer forskjellige folk om tro. Den boken heter «Mening med livet». Da synes jeg du sa så mye interessant om nettopp dette med tro, at jeg tenkte jeg ville invitere deg til å komme hit, og ikke først og fremst snakke om bøkene dine, men snakke om ditt forhold til tro. Og tema er da også troen, realitet eller illusjon. Så det skal vi nå snakke om. Og vi har da tiden fram til 8:30. Og når klokken blir 8:30, så... 8:30. Nei, ja, ja, der kan dere se. Jeg er... Det er så mås geistlig at det går på repeat. Vanligvis så er vi nemlig ferdig 8:30. Men nå begynner vi 6. Nå er vi ferdig 7:30. Og da vil du et kvarters tid omtrent kunne signere bøker. Fordi bokhandelen har mange av bøkene dine her, og du vil kunne signere dem. Så hvis folk ønsker å kjøpe bøker, så har du anledning til det, og da vil Vigdis signere så lang tiden rekker. Men så må du da ta en drosje som skal gå utenfor her 7:50. Så du rekker flyet hjem. Så det er da opplegget for kvelden. Har du det bra? Vi har det veldig fint. Jeg leverte en ny roman i går. Ja, det var liksom det. Så det er veldig... alltid veldig forløsende. Ja. Er du fornøyd? Ja, men jeg er jo spent på forlaget og sånn da, men jeg har jo hatt et par runder med den. Ja. Ja. Vil du, er det hemmelig hva den skal hete? Jeg tror den foreløpig, det handler om en lærer på Kunsthøgskolen i Oslo som underviser i Brecht-dramatikk. Han har jo masse sånne innlagte sanger i skuespillene sine, så jeg foreløpig så heter den læreren, eller lærerinnens sang, da. Men det går jo ikke veldig bra når en eksamenselev skal begynne å filme lærerne for å se om forholdet mellom undervisning og liv, da. Og det er jo noe som jeg også selv har litt erfaring med. Det er så lett å stå på scenen. Det gjelder sikkert deg også. Ja. Og ha så mange fine ord, og sitere Brecht, og sånn, og så går man hjem, og så... er det liksom ikke helt overensstemmelse, og det kan jo av og til bli påtrengende i et liv, da. Det er sikkert derfor jeg er litt sånn opptatt av Wittgenstein, som er en av de filosofene som går lengst i å prøve å ta konsekvensen av sin egen tenkning, da. Så du er vel kjent med spenningen mellom de store ord og det skrøpelige liv? Ja, jeg kjenner veldig til veldig skrøpelige livet. Velkommen livet, i klubben! Ja. Ja. Det er visst flere her. Ja. Du lever av ord. Ja. Formidlende ord. Ja. Er det et godt liv? Ja, det vil jeg si. Altså, jeg tenker jo på at det å skrive og dikte kan jo være en form for... det kan jo være en lek, på en måte, og diktning. Altså, jeg tenker på sånn som man leker når man må lage opp universer og være der og komme... men det kan kanskje også være eskapisme, men det kan også være, det å skrive, skriften er jo også et erkjennelsesverktøy, hvor man kan på en måte stille vanskelige spørsmål i tilværelsen, som man kan prøve å besvare i romansform, eller nærme seg og sånn. Så jeg synes jo det, jeg synes at jeg holder på med noe veldig, veldig meningsfullt. Samtidig så er det jo sånn at hvis jeg kan spørre seg om sånn, kan dyr forstille seg, for eksempel? Kan dyr håpe? Kan dyr late som om de har smerte og sånn? Antageligvis så er de for ærlige, og at det kanskje har med språk å gjøre, da. At språk og forstillelse henger sammen. Og der er det en ganske sånn at vi både kan nå ny erkjennelse og komme til sannhet via språket, samtidig er det det midlet vi kan
kamuflere oss og forstille oss med, og så videre. Så det er et veldig spennende felt å jobbe i. Jeg kjenner jo veldig på dette. Jeg lever jo også av ord, da. Ja, det vet jeg jo. Og jeg kjenner jo på dette spennet mellom de store ordene og den litt haltende praksisen. Men jeg tenker, jeg gir jo ikke slipp på ordene av den grunn. Og jeg gir ikke slipp på den sannheten som jeg tror disse ordene har. Og nå har jeg jo akkurat på søndag forkynt oppstandelsen. Og det er jo det største budskapet som vi har, da. Den største dagen i kirkeåret. Og da kjenner jeg at jeg har del av en virkelighet som er mye større enn meg selv. Og denne oppstandelsen har jo kristne trodd på i snart 2000 år. Og selv om mitt liv og mine erfaringer på en måte ikke matcher fortellingen, fordi fortellingen er jo for stor, og det er jo ubegripelig, ikke sant? Den har jo helt grensesprengende konsekvenser, så kjenner jeg likevel at i disse ordene så finner jeg røttene i livet mitt. Men det forstår jeg veldig godt. Altså, det er noe med det, altså, det som Wittgenstein er opptatt av, for eksempel. Altså, han sier jo et sted, fordi han skriver jo Traktatus og blir genierklært som filosof i den logiske tradisjonen, og så blir han ubekvem med hva han selv har gjort. Og så sier han jo et sted i filosofiske undersøkelser, eller i forkant av det, at om vi løste alle den tradisjonelle filosofiens spørsmål, har vi likevel ikke berørt våre livsproblemer. Og det er jo våre livsproblemer det handler om. Og da viser han, prøver han å si, hvordan alle disse fine ordene og sånn kan fjerne oss fra. Men det er klart at den historien som du forteller oss her, er vel en som kan nærme seg, da. Altså at den handler om menneskets livsproblemer og livsvilkår. Hvis den gir gjenklang, så er det jo det, da. At den ikke er... Og derfor så er jo en del teologi, for eksempel, veldig sånn frustrerende, fordi den, i likhet med filosofien, fjerner seg fra det jordiske livet. Men når den, både teologien eller filosofien, når den er på den beste, så er det sånn... Ja, dette, det hjelper, liksom. Du er ikke interessert i å bli teolog? Nei, det er jeg ikke. Altså, jeg er jo veldig... Jeg kan nevne et eksempel, da. Kan jeg nevne et eksempel fra Kirkegård, som jo var teolog. Men som jo er best når han ikke... Altså, det er ikke så lenge siden jeg leste... Dette synes jeg liksom er helt sånt i kjernen. Satt på Oslo S og leste Sykdommen til døden. Og masse teologi. Han gjør jo opprør, ikke bare den, men altså med hele læren og prestene og så videre. Og jeg synes det er kjempevanskelig, og synes liksom ikke jeg skjønner det og sånn. Og da er det sånn, det er en veldig trist dag på Oslo S, og det er veldig sånn triste mennesker som ser tunge ut, og alle er gråkledd og sånn. Og så, men når man kommer til det hvor han sier billedlig talt, sier han plutselig. Da blir jeg alltid sånn, for da står det alltid noe spennende. Gjerne i notene, liksom. Så sier han, tenk deg et kjempestort keiserrike. Et kjempedigert, altså millioner på millioner, landområde på landområde. Og en kjempestrålende, så mektig keiser. Og så en bitteliten fattig leilending der borte. Og så får en leilendingen da, han får plutselig en bud fra keiseren. Du, keiseren vil gjerne møte deg. Hæ? Vet keiseren at jeg finnes, liksom? Ja. Han vet at du finnes. Han vil gjerne møte deg. Nei, kan ikke se meg. Jo, ikke bare det. Han vil at du skal bli svigersønnen hans. Nei, dette er jo dette er noen som sier bare for å gjøre narr av meg. Hvis jeg skulle begynne å tro på det, så ville du liksom bare le av meg bak min rygg, og jeg vil bli karikert i bladene, og jeg vil bli ulykkelig hele mitt liv. Og så står det, det skal mot til å tro at det høyeste vil deg noe. Og når jeg leser det så, og jeg er ikke kristen, men når jeg bare leser det så bare sånn, det skal mot til å tro at det høyeste vil deg noe. Og så var det akkurat som jeg gikk ut på Oslo S og sånn, det høyeste vil deg noe. Deg.
Og det er noe av det som Søren Kierkegaard klarer, og som er det nærmeste jeg har kommet av, på en måte. Det er fordi han sier at det å være et alminnelig, dødelig menneske på jorda, er en stor oppgave og en tillitserklæring. Og vær det da med fynn og klem og all din inderlighet og alt ditt ansvar. Og at, liksom det, at eventyret ikke er å reise jordomseilinger, eller i hvert fall ikke å bli president i USA, men det å være akkurat der du er nå, med all ditt alvor og all din inderlighet. Og han sier sånn, det er så mange mennesker som bor i kjelleren hos seg selv, selv om det er ledig i de øvre etasjer. Hvor liksom, hvor utsikten er vid, og perspektivet er uendeligheten, liksom. Og dette med at han sier at livet er en oppgave. Heldig gris, du er menneske på jorda. Og det, også det å på en måte prøve å sette det perspektivet på sitt liv, da. Og da må jeg bare si, fordi Wittgenstein er vanskelig, men det er noe som Wittgenstein gjør noe lignende, selv om han ikke er religiøs, men han leser mye Kierkegaard. Det at han sier, tenk deg at du ser en scene, en ganske du ser en som ikke føler seg iakttatt, som gjør noe ganske trivielt. Smører en matpakke, trekker noen gardiner for, pusser tennene. Det vil jo være litt underlig. Men hvis du satt så dette på teater, så vil du se, hva skjer nå? Sånn. Og hvis det da var deg du så, slik at det var som å se en scene, din egen selvbiografi, så vil det være både vidunderlig og forskrekkelig. Men så sier han at det er det perspektivet vi burde anlegge på vårt. Og fordi han sier, men dette ser vi jo hele tiden. Bare at det legger vi ikke merke til. Og det ville være bedre enn hva en dramatiker kunne skrive, for det ville vært selve livet, liksom. Så han sier jo på en måte at man skal møte livet, hverdagen, på forhånd begeistret, på forhånd forventningsfull. Og det er jo i tradisjonen, og det er jo noe også som Søren Kierkegaard sier, at det handler om å forvandle frykten for fremtiden til forventning, da. Og det er jo litt vanskelig, men det er oppløftende i begge disse måtene å se livet på, da. Så vi burde stå opp om morgenen og si endelig. En ny dag. Fantastisk mulighet. Ja, altså det er jo lettere sagt. Ja, det var akkurat det. Men også når man har det forferdelig, eller hvis man har det veldig vondt, så er jo det også å ta det på alvor, da. Altså da, eller være i det på en inderlig måte, ikke forskyve det vekk, ikke bruke, altså begge de to guttene sier det på litt ulike måter, at man skal leve på den måten at man kan ta galskapen hvis den kommer. Man skal ikke løpe det, og det sier begge to, at det å løpe fra ting, det er det verste, eller fortrenge ting, hvor mye krefter menneskene bruker på å fortrenge og benekte og rømme fra. Så på en måte, men det der, jeg vil heller si det på den måten, at å tenke på at det er en oppgave, altså en oppgave som, og en gave. Men det er ikke noe sånn lett, det er jo alt annet enn sånn der happy go lucky og carpe diem. Det er store, tøffe tak, da. Ja, men du snakker om å bo i kjelleren når det er ledig lenger opp. Det er mange mennesker som har sagt til meg at mitt møte med kristendommen krympet mitt liv. Krympet? Ja. Det gjorde livet mindre, for det var så mye som jeg ikke kunne gjøre. Det var så mange rom jeg ikke kunne gå inn i. Det var så mye som var synd, det var så mye som var galt. Og selvbildet mitt med på en måte bøyd. Så tenker jeg at det er jo en veldig tragisk misforståelse, fordi at det Gud har skapt oss for et stort liv, og det Kristus kom for å gjøre var for å frisette oss til å leve i de høyere etasjene, da, om du vil, til å si ja til våre muligheter, da. Og at mennesket egentlig er noe veldig stort, men at vi lever på mange måter alle sammen under vårt nivå, og at vi er vant til å tenke at hensikten med kristendommen er at vi skal få vår synd tilgitt. Og det er jo helt fundamentalt, ikke sant? Vi skal komme litt tilbake til det. Men jeg tror også det at det som drar mange mennesker til tro, er kanskje ikke først og fremst behovet for tilgivelse.
Jeg vet ikke hvor mange mennesker som går rundt med en voldsom knugende skyldfølelse. Men det som kan dra mennesker til tro, kan være ønske om å leve et større liv. Og leve sant. Fordi de opplever at i møte med Kristus, hvis det er noe som er sant, så er det på en måte der. Ja, altså, jeg tenker jo uten at jeg er teolog eller kristen, eller sånt, så er det jo slik at det og det... Den greia med at alt er synd og alt det der, det vil jo aldri trekke meg. Det må jo nettopp være det. Mm. Og det er jo noe av det som Søren Kierkegaard liksom insisterer på det da. Altså jeg tenker på, og det handler om noe med, altså jeg, det er ikke så lenge siden jeg var i en sånn armensk, da tenker jeg, fordi det er vanskelig å forstå Søren Kierkegaard. Du var i en armensk kirke? Ja, armensk kirke. Jeg har sikkert skrevet om det. Ja, du har det. Mm. Var det i Montenegro? Eller ja. Ja, for der har du en leilighet. Ja. Og så står jeg der, og så tenner jeg lys, fordi jeg er glad. Jeg er helt alene i den kirken. Mm. Og så blaffrer det lyset, og så stopper det å blaffre. Og så blaffrer det, og så stopper det å blaffre. Og jeg ser hvor trekker det fra. Blaffrer det, så stopper det å blaffre. Og så forstår jeg at det er min pust. Mm. Bare ved at jeg puster, bare ved at jeg lever, setter jeg ting i bevegelse. Mm. Og det vet vi alle sammen, bare vi går inn i et rom, så kan vi, et menneske kan komme inn i et rom og forandre det rommet. Mm. Og det er jo noe av det at å leve et større liv betyr jo ikke dette at jeg skal bli kjendis eller politiker. Så. Det betyr nettopp at det er et stort ansvar. Mm. Og det kan av og til... Min datter og jeg skulle inn i bakeriet, og jeg er så opptatt, da var jeg liksom midt i romanen, så opptatt av mine egne tanker, og så er det da en gammel dame som holder døren oppe for meg. Og jeg bare går inn litt sånn, og så hører min datter da at hun, den damen, sier til sin datter igjen, der, ja, det var ikke noe takk å få der. Nei. Og så ble jeg så flau, liksom. Og så var vi da på Joe and the Juice, og jeg bare fikk disse tingene. Og så sa Line, min datter, jeg hadde ikke tenkt å si det til deg. Men du sa ikke takk nå heller. Nei. Og da sa hun det, og så tenkte jeg, så pinlig. Og det betyr bare det, etter det så har jeg blitt mye flinkere, altså bare rett og slett se på bussjåføren. Og så, veldig ofte så får du jo ikke kontakt, for alle sitter jo sånn. Men det kan, men altså, det er noe med det at det er et stort ansvar da. Fordi du kan sette ting i bevegelse. Og hvis du går der med det liksom, følelsen av det store ansvaret, så kan det være givende for deg selv. Noe som jeg skriver i den nye romanen, da, og det handler om perspektivskifte fra perspektivskifte. Ikke sant? Det er sånn at du kan gå rundt da, som om hun er i et selskap. Tenker at hun går, når jeg går på Torgallmenningen her, etterpå, så skal jeg være i et selskap. Skal jeg hilse på alle sammen. Mm. Noen ganger er jeg vertinnen. Så hyggelig at du kom, liksom. Og andre ganger er jeg gjesten, da. Takk for at jeg kom, ikke sant? Og så får man helt ulike hilsener tilbake. Men det er noe med hvilken hold... Altså, det er jo hele både Wittgensteins og Kierkegaards på litt ulike måter. Hvilken holdning du går ut i livet med. Og der, begge disse mine favorittfilosofer sier jo at du har stor innvirkning. Og der kan du forandre ting, da. Ja. Hos Kierkegaard så snakker han jo om dette med å komme til bevissthet. Og at det er forskjellige stadier man går igjennom. Det er estetikeren, det er etikeren, og så er det religiøse. Spissborgeren først. Ja, spissborgeren er jo liksom det grunnivået som du bare må videre. Men så er det jo muligheter til å velge. Mm-hmm. Men du må legge spissborgeren bak deg. Har du vært i... Altså, jeg ble introdusert... Altså, da jeg begynte å studere idehistorie, et fag, så jeg var 18, eller første faget etter gymnasiet, så var det et fag som reklamerte sånn for seg selv i universitetets brosjyrer. Da. Lurer du på hvem du er? Lurer du på hvorfor du er der? Og jeg lurte på begge deler. Ja, ikke sant. Og ble satt til å lese Søren Kierkegaard. Ja. Noe som jeg gjorde uten å forstå noe som helst. Filosofiske smuler var det. Men jeg hadde en følelse at jeg var i nærheten av noe viktig. Mm. Og Sigmund Freud snakker jo om drømmens navle. Og da snakker han om det stedet i en nattlig drøm. Hvor det åpner seg en kanal inn til det
ukjente og gåtefulle. Mm. For Freud tror jo, i likhet med Søren Kierkegaard, at det finnes veier til innsikt om menneskelivet og verden utenom statistikken og vitenskapen og laboratoriene og så videre. Og så når jeg kom i sånn livskrise mot slutten av 20-årene, så var det Kierkegaard jeg tok med meg på en tur til New York. Jeg husker at jeg da satt i sånn transatlantisk mørke og leste om spissborgeren. Altså dette mennesket som oppfyller alle samfunnets uskrevne og skrevne regler, har en følelse at det velger, fordi det velger en utdannelse, får en kone, han snakker om en mann, så jeg gjør det, får en kone, får noen unger, får en jobb, og sånn, tror det velger, er bare en nyttig brikke samfunnsmaskineri som gjør det samfunnsmaskineriet vil, en automat i bevegelse. Mm. Og jeg satt der og skjønte, jeg er en spissborger. Jeg er gift med en spissborger. Jeg har født 3 spissborgerlige barn. Jeg må skilles. Mm. Og noe jeg gjorde når jeg kom hjem. Men jeg fikk litt hjelp. Fordi da jeg kom hjem, så lå det en bok i postkassen skrevet en psykiater som heter Paul Moxnes. Mm-hmm. Og han hadde tatt ut et dikt som jeg skrev i Dagbladet da jeg var 10 år. Som han hadde tatt vare på. Og som heter «Hva er meg?» Som går sånn «Hva er meg?» Er det mine øyne, eller er det min nese? Kanskje det er munnen, kanskje hele fjeset? Kanskje det er noe jeg ikke kan fjerne? Kanskje det er bena, kanskje det er tærne? Eller kanskje min hjerne? Alt har jo et navn, og alle navn har mening. Unntagen ordet meg, som sitter alene. Hva kan vel det ordet mene? Så hadde han brukt det diktet som et motto for et kapittel i denne hverdagens angst, og så sto det under diktet, lille Vigdis sitt svar på spørsmålet, altså, hva er meg, vil bli avgjørende for hennes liv. Et modig svar vil gi et helt annet liv enn et engstelig svar. Og det har jeg jo tenkt på så mange ganger når jeg står i en valgsituasjon, for ifølge eksistensialistene, enten det er Kierkegaard eller Sartre, så er det sånn, du blir til i valgene dine, skal jeg svare engstelig eller hva heter det, modig på hvem jeg er. Men så var jeg da noen år i det estetiske stadium. Estetikeren har jo avslørt spissborgeren og ler og ironiserer over spissborgeren og liksom se på de folka der som flyr, ta for seg estetiske nytelser og reiser og erotiske affærer, men er lunken og indifferent. Og det er jo estetikeren som sier, gift deg, og du vil angre deg, gift deg ikke, og du vil angre deg, gift deg eller gift deg ikke, du vil angre begge deler, skil deg, nei, heng deg, heng deg, og du vil angre deg, heng deg ikke, og du vil angre deg, heng deg eller heng deg ikke, du vil angre begge deler. Og det er jo ikke et varig sted. Og så skisserer da Søren Kierkegaard opp det etiske stadiumet. Og det som er så befriende, er hvor han sier at etikeren kan nok ligne spissborgeren på overflaten, fordi etikeren, han skjøtter sine familiære og samfunnsmessige plikter. Men det er nettopp med hvilken holdning. Og da peker han til ekteskapet da, som estetikeren ironiserer over. Og sier sånn at spissborgeren, han skiller seg jo ikke, for det gjør man jo ikke. Men han er jo blitt lei av sin kone, som er blitt tykk og gammel, og han har begynt å se på unge damer. Mens etikeren, hvis han har på en måte lovet noe, så skal han holde det. Og det er hans forpliktelse, fordi han tar seg selv og sin kone og andre mennesker alvorlig. Og det er den alvorlige og inderlige måten å være i verden på som etikeren er da. Det er jo enormt, det er jo det som tiltrekker meg. Og så snakker han om det religiøse stadium, hvor jeg da har forsøkt å følge ham. Og det jeg liker aller best ved Kierkegaards filosofi, er jo at han sier at du skal gi all argumentasjon, all forklaring, all bevisføring, gi det opp. Det er ikke til å forstå med fornuften eller intellektet. Du må kaste deg ut på disse 7000 favnene, 70 000 favners dyp. Og det at han på en måte, og som han skriver i Frykt og beven, hvor han insisterer på at det som kan se ut som et grusomt mord på sitt eget barn skulle være den høyeste handling. Abraham og Isak. Abraham og Isak.
Og det er jo, hvis du skal være med på det, så må du bare resignere på den menneskelige fornuften og si ja, altså hvis det er sånn, så er det ikke til å gripe med min menneskelige forstand og gi seg over til paradokset. Og han er jo den som staver det ut mot en del andre, både kristne filosofer, men også teologer, forsøker å argumentere, overbevise meg med ord, da, på en måte. Ikke sant? Og det er noe som... bare et sitat fra... Her har jeg sittet og lest på flyet, som heter Wittgenstein og religionen. Men hvor Wittgenstein sier det selv, og det tror jeg er veldig riktig, du kan ikke høre Gud tale med en annen. Du kan kun høre ham når du er den tiltalte. Og det er veldig riktig. Vi kan ikke tenke oss at vi hører hvordan Gud snakker til nabo Hansen. Vi kan bare høre ham når din enkelte er den tiltalte. Men det er nok veldig mange som prøver å snakke på Guds vegne, da. Og da kan man bli litt trett av det menneskelige språket, ikke sant? Og sånn at jeg tror man går til kildene veldig ofte, men så finnes noen veldig, veldig gode, da. Jeg har ikke hørt deg preke, men det kan godt hende du tilhører dem. Det kan du finne ut en gang, da. Ja. La oss snakke litt om disse forskjellige måtene å leve sitt liv på. Da, hos Kjerkegaard så virker det jo som det på en måte er fase man gjennomlever. Man kan gå fra et stadium til en annen, men noen kan jo bli stående bare på estetikernes nivå, som er det laveste. Og du skriver jo litt om det at som forfatter så var du en veldig god estetiker, men det var ikke noe lykkelig sted å være. Altså, du var veldig god til i og for seg å ironisere over det tradisjonelle småborgerlige livet, men det brakte deg ikke uten videre lykke å være ironisk. Nei, men lykke er jo... Altså, hvem går og håper på det? Ikke det disse gutta her, de er jo så ulykkelige. Ja, nei, de er jo forferdelige alt sammen. Men det var ikke det gode livet, da, nødvendigvis. Nei, men det har jo mer med sannhet å gjøre, eller hva er viktig og sånn. Altså, hva er viktig, hva er ikke viktig, og hva man skal bruke sitt liv på. Skal jeg leve mitt liv til ære for... Altså, for at naboen skal synes at jeg... Altså, det er jo noe med det, da, som veldig mye av det spiser... Altså, i scenesettelsen, ikke sant? Altså... Det er vel også en av disse som sier at det er Wittgenstein, altså, så lenge du står på scenen, er du og blir en skuespiller. Så hvis du da tenker livet på en scene på den måten, da er du jo ikke altså, fint. Så det er liksom at vi går rundt og spiller skuespillen fordi vi vil ha applaus av våre medmennesker og sånn. Det er jo ikke noen varig glede eller noe erkjennelse eller forståelse som kommer av det. Når det gjelder det høyeste stadiet, der, det religiøse, så handler jo det veldig mye for Kjerkegaard, som du også sier, dette å være den tiltalte. Og si at dette, å forholde seg personlig og eksistensielt til det, og velge troen, som jo er et sprang på 70 000 favner. Og det blir jo formulert allerede i middelalderen av en teolog, credo quia absurdum, jeg tror fordi det er absurd. Altså det er dette spranget som da til syvende og sist ikke lar seg begripe i noe. Og derfor så blir jo en hovedfiende for Kjerkegaard blir jo da Hegel, som har et sånt objektivt filosofisk system hvor alt går opp. Hvor hele verdens ånd er på en måte bakt inn i sånn tese, antitese, syntese. Men det kreves jo da en type religiøst valg, og du sier at du ikke er en kristen. Er det et valg, eller er det en veimelding? Nei, jeg har virkelig prøvd det, altså. Jeg har virkelig prøvd fordi at det har liksom følt at jeg har trengt hjelpen. Og jeg har virkelig kastet meg ut, sagt, ja, nå er det 100 000 favner, ikke sant? Men det skjer ikke noe. Så spurte du meg når vi satt ned, hva venter du noe spektakulært? Nei, men jeg kan ikke, jeg kan, det må jo være, altså, jeg rett og slett, jeg tror ikke på det, jeg tror ikke på, snakket vi også om, altså, at den holdningen som Jesus er i verden på, og det han sier,
er enormt vakkert og tiltalende og moralsk og eksistensielt veiviser. Men jeg tror ikke at det ikke finnes andre veier til. Jeg tror, for å si det sånn, så tror jeg at det er veldig mange av fortellingene jeg synes det er noe i hele de kristne har også prøvd å lage system av det, altså Hellige Ånd, treenigheten, sånn, de prøver også å argumentere i stedet for å la det være en sånn stor og mytisk og veldig gåtefull fortelling, så prøver de å lage systemer. Og jeg kjøper ikke det systemet, jeg har jo prøvd å kjøpe det systemet, men jeg vet ikke hva det, men jeg tror på at altså det å tro er å befinne seg et annet sted, for det kan ikke argumenteres med, og jeg er ikke det andre stedet, jeg har prøvd å komme det andre stedet. Ja, men betyr det at tro er noe irrasjonelt? Jeg vet ikke, fordi jeg ikke tror. Altså, den som tror må jo vite at jeg tror. Men jeg kan ikke si jeg tror. Og du kan kalle det irrasjonelt, du kan kalle det hva som helst. Men det kjennes ikke som tro. Altså, og jeg vet ikke hvordan det skulle kjennes. Men om det da er irrasjonelt, jeg avviser ikke av noen sånn grunn. Ikke med noen argumentasjon. Så du avviser det egentlig ikke? Nei, jeg avviser det ikke. Men du er bare ikke der? Nei, jeg er bare ikke der. Men du skulle, men virkelig, skulle du kanskje ønske at du var der? Ja, men altså, kan jeg si noen dikt som jeg synes på en måte? Ja. Altså, for eksempel så har du, altså, det er noe som er veldig interessant, at svenske dødsannonser, altså jeg synes det er diktene da som kommer, altså i svenske dødsannonser så kan du se, så er det to små vers som pleier å gå igjen i Dagens Nyheter for eksempel. Og det ene er skrevet av Nils Ferlin, og det andre av Gunnar Ekeløf. Og begge disse var samtidige, og hadde stor respekt for hverandre, men veldig ulike. Nils Ferlin var gammel tømmerhugger og sjømann, og alkoholisert. Gunnar Ekeløf var farlert aristokrat, men alkoholisert. Men verset til Ferlin går sånn. Inte ens en grå liten fågel som sjunger på grønan kvist finns på den andra sidan, og det synes jeg nog er trist. Inte ens en grå liten fågel og ingen björk som står hvit, men den ljuvaste sommerdagen har det hent at jeg har lengtat dit. Altså, døden finnes ingenting av det som er vakkert i livet, og likevel kan livet være så krevende at man ønsker seg dit selv en vakker sommerdag. Det, man kan tenke seg at det står på, hvor noen har tatt livet av seg, for eksempel. Mm. Ikke sant? Og så kan du stå under dette lille verset av Gunnar Ekeløf, liksom fra den døde til den levende. Da. Du frågar hva jeg finnes. Jeg finnes bakom bergen. Det er langt, men jeg er nære. Jeg bor i en annen verd, men du bor jo i samme. Mm. Og det er på en måte, det er ikke forsøkt på teologi, men det er noe med å si at de døde og de levende lever i samme univers, i samme, men det er ikke noen læresetning der, det er bare et undrende noe som ikke går opp. Og hvis jeg skal tro på noe, så tror jeg kanskje på det, noe sånt nå da. Men så har du jo Gunvor Hofmo, vår egen, for å bringe inn og bli helt flau at jeg bare nevner menn her, men som har, som også er, altså som hvor hun sier at et dikt som heter, og hun diskuterer jo mye med Gud og livsvilkåret under sine mange depresjoner, og hun har et vakkert dikt som heter «Døden er ikke til», som går sånn, «Døden er ikke til». Velvet over meg, sier stjernehimmelen det. Og her nede på jorden puster grenene langs mørket. Med åpne munner dier de den store natt. Og jeg, et løv, fast inntil alt som dier, puster, vokser. En avglans av meg finnes i de kolde stjerner der oppe og i alle trær. Og det er jo på en måte, hvis jeg er på begynnelsen av en vei, så er det liksom vi av disse diktene som sier at det er noe mer, men de sier da at det er gåtefullt og ikke til å forstå, og at man tilhører den store verden da, på en måte. Og så får vi da se om all den minne kirkegård lesning
plutselig gjøre at man kommer et annet sted. Jeg er veldig... Det hadde vært veldig deilig å ha en samtalepartner i en som var litt høyere oppe. Jeg må innrømme det. Det der med stjernehimmelen, Kant sier jo et sted at to ting fyller meg med undring. Det er stjernehimmelen over meg, og så er det den moralske loven inni meg. Mm-hmm. Gir det gjenklang hos deg? Ja, det er jo et sitat. Og det er jo noe av det som, altså den følelsen vi har av og når vi gjør noe galt, og når vi gjør noe riktig og sånn. Mm. Jeg har jo barnebarn som har vært hos meg i påsken på fire og åtte. Men det å gjøre noe galt, altså den hvor tidlig det kommer inn, den følelsen av skam eller dårlig samvittighet, sånn, som jeg ikke tror bare er samfunnspåført, ikke sant? Altså men at den hvor du ser at det nesten er en del av det å være menneske, eksisterer den følelsen av at nå gjorde jeg ikke noe jeg ikke skulle. Jeg var slem, for eksempel, ikke sant? Mm. Så, ja, nei, eller altså, nå vil jeg ikke søsteren min vel, for eksempel, ikke sant? Altså, sånne ting, da. Ja, det tror jeg nok at disse to søstrene, at de ser det. Du ser det på dem, da. Så, ja. Interessant. Men du er jo fascinert av Kjerkegaard. Det lever jo tre store... Det er jo gullalderen i Danmark, dette her. Da. Første halvdel 1800-tallet. Kjerkegaard, H.C. Andersen, Grundtvig. Mm. Grundtvig og Kjerkegaard er motpoler. Mm. Vet ikke om du har sysselsatt deg noe særlig med Grundtvig. Men han er jo et stor dikter. Og ja, selvfølgelig. Men altså, han går jo inn i rette med troen for en helt annen, gjennom en helt annen dør. Da. Ja. Hos Kjerkegaard så er det jo dette Abrahams offer, ikke sant, som er på en måte da, idealet for troen. En dypt irrasjonell handling, og egentlig også uetisk. Ja. Mens for Grundtvig så sier han at for meg så er jo troen oppfyllelsen av alle etiske verdier. Og alt som er godt i verden, alt det som vi aner i skapelsen, gleden over livet, kjærligheten, tilliten, språket, fellesskapet, alt dette er gitt av Gud. Og frelsen er jo ikke å forlate det, men å oppleve det enda mer, altså å få det enda større. Menneske først, kristen så, ikke sant? Men det er jo, det å bli en kristen er da ikke på en måte å forlate det sant menneskelige som det kan virke som det er hos Kjerkegaard, men det er tvert imot å si ja til det, og ta imot i enda større grad, fordi at Kristus er det sanne mennesket. Men jeg tror nok at mennesker som da har opplevd i møte med denne på en måte glad kristendommen, da, altså som lover på en eller annen måte noe, så kan de mennesker som opplever forferdelig mye lidelse, ha litt vanskelig for det, eller på en måte bli sinnet, da, eller bli jobb, som roper at dere har lovet meg at jeg skulle få, nå har jeg oppført meg kristen, jeg har bedt, jeg har gjort alt det, så Grundtvig å love meg mer av glede, mer av fylde, mer av, sånn, det skjer ikke en jævla dritt av det hele, ikke sant? Altså, det, sånn, mens der hvor Søren Kirkegård, men jeg tror forskjellen er et annet sted, og det er at Grundtvig gir seg ut for å preke en form for sannhet, og ja, han har forstått det, men Søren Kirkegård, det er jo ikke han som skriver Frykt og beven. Det er Johannes Silensius, eller hva han heter for noe. Altså hele disse pseudonyme skriftene som gjør at han taler. Han har jo mot slutten av sin tid, så skriver han noen hvor han preker da, om å være fuglen. At man skal være som liljen på marken og fuglen på himmelen i tillit og taus tillit til forsynet. Men hele det pseudonyme forfatterskapet som fyller alt, er jo bare diktning og vrir og vender på det. Så han gir seg ikke ut for å tale sant. Han dikter, og han griper det an fra tusen forskjellige vinkler, og det er derfor det kanskje er det å ha funnet sannheten om noe så utrolig vanskelig som meningen med livet, om det finnes høyere krefter, og vårt menneskelige vilkår og sånn, det er jo litt hovmodig, uansett hvordan man kler det ut som ydmykhet og sånn da. Men jeg tror nok det er den store forskjellen på de. For øvrig så skriver jo Søren Kirkegaard skriver jo om H.C. Andersen, og gjør jo narr av han.
hvor han skriver det, også litt interessant, apropos Grundtvig, for han skriver om H.C. Andersen, at H.C. Andersen skriver om lykkens kalosjer, mens jeg skriver om skoen som trykker. Og det er jo også noe av det Grundtvig skriver også om lykkens kalosjer, mens Søren Kierkegaard skriver om skoen som trykker, og for de som har sko som trykker, så er det jo litt fint å høre om det også da. Mm. Og da er det jo også noe at det som Grundtvig lover, så kan man kanskje føle seg mislykket da, hvis ikke du får det til. At det skjer ikke det da, som på en måte, hvis, altså, ja, denne følelsesfylden, denne gleden, denne rikdommen. Men da kan du gå til Søren Kierkegaard, og så sier han, ja, det er helt dritvanskelig alt sammen. Og føle en form for trøst i det da. Ja, men du kan jo pendle litt mellom dem da. Ja, ja. Men jeg skal ta for meg Grundtvig. Ja, jeg synes du skal det. Ja, jeg skal gjøre det. Fordi at, og så, du bør vel heller ikke fremstille som om Kierkegaard er en fiende av så å si dogmatikken, fordi han holder jo fast på, han er jo egentlig ikke noe spesielt radikal teolog, han holder jo fast på den klassiske trosbekjennelsen. Ja, det gjør han. Han var jo en kristen da. Selvfølgelig var han en kristen. Altså, ja. Men det har jo også noe med tiden å gjøre. Altså, på den tiden så var det var jo nesten ikke mulig ikke å være kristen. Og det oppgjøret som han gjør mot kirken, altså, du må være helt... Altså, du må være Nietzsche for ikke å være kristen på den tiden. Men det han baler med er jo også dogmatikken, og særlig sin fars enorme strenge tro, som jo han sier i dagboksopptegnelse etter dagboksopptegnelse, at han har ødelagt mitt liv. Hvor bange ble jeg ikke for kristendommen? Og akk, hvor lengtes jeg ikke etter den også, ikke sant? Altså, så det er jo en enorm ambivalens til hele det, til kristendommen som system og praksis, da. Ja, men her ligger jo en dårlig erfaring i bunnen, da. Ja. Ja. Du skriver jo også litt om dårlige barndomserfaringer med tro. I din familie så var det noen som hadde en veldig streng oppfatning av hvordan troen skulle være. Ja, altså, det er min... Onkel og tante? Ja, men altså min mormor. Ja. Mine besteforeldre bodde i Alta. Og der hadde du et lesediansk miljø, og det var jo sånn kjempestrengt, altså du ikke spiller kort, du ikke danser, ikke hører musikk, ingenting. Min bestefar var ikke troende, men hun var kjempestreng, mormor var kjempestreng, og det var sånn, liksom, hvis du sa da, liksom, på søndag frokost at liksom, melken er sur, fordi den var sur, så sa du skal være glad for at Gud gir deg melk, liksom, du må drikke opp melken din. Og det som fantes jeg leste for, sånne bilder, sånne store sånne billedbibler, hvor de forferdeligste scener fra Gamle Testamentet, blodige som bare det, var liksom det vi skulle sitte og se på før vi skulle legge oss og sånn. Men det var noe så. Men så min mor og hennes yngste søsken, de var jo fem, ble jo under krigen, så ble de jo sendt fra Nord-Norge. Og dermed så mistet hun, ikke mistet kontakt med sin mor, men hun, som veldig ung, så kom hun bort fra dette miljøet. Mm. Og kom da på kostskole nede i Oslo og alt sånt. Mens den mye eldre søsteren var veldig kristen, hadde på en måte overtatt sin mormors tro da. Og det som husker det liksom irriterte meg da, var jo sånn, hvordan jeg kunne jo se at mor og far ikke levde sånn kristentid i det hele tatt. Men når da tanten kom på besøk, så lot man som. For på en måte, man sto ikke ved hvordan man faktisk levde da. Og sånn, husker jeg at min mor og far hadde hatt en eller annen fest og sånn da, med masse sånn drinks, eller long drinks, eller hva det kaltes i gamle dager, og drikker man jo ikke det lenger, men sånn, og alle hadde liksom, og det hadde vært så mye styr før disse selskap, var det vel, og så dagen etter så var det så slitsomt, og så deilig at det er over, og sånn, så skrev jeg et eller annet dikt om det, og så skulle da denne andre tanten komme på besøk, og da sa, du må ikke lese det, for vi ville gjerne at jeg skulle lese det, men ikke lese det diktet, fordi
denne tanten skulle ikke få vite at de hadde hatt fest og drikke alkohol og sånn. Og den dobbeltmoralen, liksom, og det at jeg ikke ville konfirmere meg, men måtte konfirmere meg, for, nettopp fordi jeg tenkte, men da må jeg jo mene det. Jeg må jo stå der og mene det. Nei, men det måtte jeg gjøre på grunn av tanten, på grunn av den andre familien, ikke sant? Og når jeg da begynte å få opprør og sånn, så fikk jeg julegave av disse, var det alltid noen gospelplater og sånn. Da ville jeg, da hadde jeg sånt opprør sånn, med i sånn, hva heter det der? Hedningesamfunn og sånn. Og sikkert, nettopp på grunn av dette her, ville jeg gi de sånne bøker om ateisme og fokus og sånn. Og det var jo helt strengt forbudt. Mens de fikk lov til å reklamere for sin tro, men jeg ikke for min. Altså alt det der, hele det der. Men det skal sies at på den konfirmasjonsundervisningen som jeg var på, så var det noen, for dette var jo da, måtte jo vært på midten av 60, slutten av 60, ja, slutten av 60-tallet. 70-tallet, begynnelsen av 70-tallet. Du var født i 59. Ja. Så da var det 74 da. Ja, noe sånt, ja. Og de var veldig kule. Og de var veldig, de gikk veldig inn i dialog og var opptatt av verden og fattige. Og det var liksom altså sånn kristensosialister, som det heter. Det appellerte jo veldig da. Mm. Ikke sant? Altså, og det var noe helt annet enn denne gjøre seg til for tante-greia, ikke sant? Men sikkert også, vil jeg tro, ikke bare av sånn små borgerlig jolleri, men også antageligvis en dyp fra mormors skrekk for, altså fordi man, når man vokser opp så strengt, selv om man kommer unna det på grunn av en verdenskrig, så sitter de ofte i kroppen, denne redselen for å synde og sånne ting da. Mm. Så du bytta korallerne i pamflettet fra Henningforbundet? Ja, jeg har en min beste barndomsvenninne, hun er jo fremdeles helt sånn opptatt av disse tingene. Og når hun leser den boken der, hun leser ikke boken, hun leser det i Dagbladet, okay, at jeg skulle be hver dag, var det sånn der, Vigdis, sviker! Nei, sånn altså, ateist på sin hals da. Men altså på den måten at liksom, det er noe sånn, det er ikke Santa Lucia, det er ingenting, man skal ikke kulturarven, ingenting sånn. Mens der er jo jeg mye mer, jeg er veldig glad i gamle salmer, og føler faktisk at jeg har en åpenhet. Og det er ikke så lenge siden jeg var nede og snakket for om Søren Kirkegård i en kirke nede i Østfold. Og da hadde jeg liksom, de var sånn, ja, hvorfor går du ikke? Du snakker bare om de tre stadiene, ikke det religiøse stadiet. Og så sier jeg, nei, men jeg sitter faktisk og hører på det nye testamentet i det har jeg hørt, det er bare nettopp, altså. Jeg har jo lest, jeg har jo tatt litteraturhistorie og sånt, men hørt på det nye testamentet og det gamle testamentet, i Bibelen, altså hele Bibelen, i bilen, og sitter sånn, kanskje det skjer noe nå, kanskje det skjer noe. Jeg kommer til Sinsenkrysset, kanskje det skjer noe da. Men det jeg vet ikke. Jeg må kanskje reise mye lenger. Ja, jeg skal komme litt tilbake til det der. Hva må skje? Ja, hva må skje? Men jeg har lyst til å gå en liten runde med deg om din motvilje mot dogmatikken. Og begrepene. Altså dette her, at en kristen tro formuleres også i begreper. Mm. At vi snakker om inkarnasjon, vi snakker om treenighet, vi snakker om dåpen, ikke sant? Vi forsøker å sette ord på vår tro. Mm. Altså, jeg tenker jo, på en måte så er jeg enig med deg, at troen, og med Kjerkegård, altså troen er et sprang inn i det ukjente, og det er et eksistensielt valg som bare det enkelte mennesket kan ta for seg, og hverken onkel eller tante eller noen andre kan gjøre det på dine vegne, du gjør det selv. Mm. Og du vet ikke hva du gjør når du hopper, og du vet ikke om det er vann i bassenget, så å si. Da. Det er jo spennende etter hvert som man nærmer seg. Men samtidig så tenker jeg at for du kan ikke leve i et sprang. Du Nei. Må også... Ja, jeg har bare lyst til å fullføre litt. Ja, selvfølgelig, også, ja. Ja. Fordi at denne troen, den trenger også et språk. Jeg er jo også et tenkende menneske. Jeg er jo også en som trenger å holde fast i ting. Hvordan kan for eksempel vi forestille oss at Kristus var både Gud og menneske på en gang? Det tok jo kirken
en god del tid å finne fram til dette, at det var sann Gud og sant menneske, men likevel én person, og like sann både Gud og menneske. Og at det gjennom det han har gjort, så åpner det seg en vei for oss da, som vi får del i gjennom dåpen og troen. Og hvis vi skal kommunisere dette med hverandre, Vigdis, så tror jeg vi trenger disse ordene. Ja, og det er, men spranget gjenstår jo, men troen er ikke bare spranget, men det er også en eller annen form for landing. Altså, du må liksom finne ut, hva er nå dette her som jeg vil gi mitt liv til? Men det kan jeg skjønne, men altså, du sier at det åpner, men jeg er enig, det åpner. Men så begynner, når alt det der skjer, så føler jeg at det lukker. Og så tror jeg, Gud, hvis han finnes, jeg synes dette bare er et sånt menneskelig tulleball, som han ikke egentlig bryr seg om, og som altså, at noe av det store perspektivet kan forsvinne da. Jeg kan ikke liksom på alvor tro at jeg må, altså at det blir symbolske handlinger da. Jeg har for eksempel ikke døpt mine barn, for jeg kan ikke stå der oppe og si jeg lover sånn og oppdra sånn. Altså det føles, ordene blir fremmede og rare i munnen min. Jeg føler meg fremmedgjort i det, og jeg tror ikke at Gud bryr seg om det heller. Altså, jeg tror at det er, men det betyr ikke at ikke disse ritualene kan ha verdi for de som er fortrolige med det språket. Altså, jeg tror nok du er sånn som du er jo vokst opp med en prest og biskop, hvor du har en stor fortrolighet med dette språket, og som du forbinder med gode barndomsminner og kanskje sånn, føler seg sånn. Men når du ikke har det, så kjennes det fremmedgjørende ut for meg. Men jeg kan godt si at jeg har hatt det. Altså, det jeg kan gjøre, for eksempel, der i den lille menneskekirken i Montenegro, så kan jeg gå inn, både den ortodokse eller den katolske, og gjøre sånn. Og sitte ned. Og når du så, og hilse på og ta sånn. Og det er veldig vakkert, men jeg hører ikke hva som blir sagt. Jeg forstår ikke hva som blir sagt. Nei. Og det tenker jeg kanskje er like greit. Like greit. Ja. Jeg takker for tilliten. Ja. Så du mener at det vi teologer har holdt på med i 2000 år, det er tullball, altså? Nei, jeg mener ikke at det er tulleball, men jeg tror at... Altså, hvis du tenker på Augustin, da, ikke sant, som er en veldig viktig kristen, så tenker jeg på at... Nei, det tror det har med holdning å gjøre. Fordi det Augustin gjør, for eksempel, i sine bekjennelser, så bekjenner han på en kjempepersonlig måte om sine villfarelser. Om sine kvinnehistorier, om sine veier vekk fra Gud. Og det er liksom, inngangen er liksom det menneskelige, veldig menneskelige livet, mens noe av det som henger igjen kanskje litt i presterollen, det er jo at du blir belært da. Altså en som sitter på en eller annen måte på de riktige ordene og formuleringene og altså, jeg tror kanskje at jeg vil ha... Altså at, jeg har jo sittet i fengselholdet, så jeg tenker at... Men jeg tenker på 30 dager i Sandefjord. Ja, men en fengselsprest, da, for å si det sånn. Og ingenting vondt om denne fengselspresten. Men det som var interessant var... At noen prester, og jeg har jo vært en del... Altså, jeg har stor respekt. Altså, prester er veldig interessante mennesker fordi de baler med eksistensielle ting, bare så det er sagt. Men det er nok noe med hele presterollen som er med hvordan man er kledd, hvor man står på en stol, talemåtene kan være sånn, fortolkningen av Bibelen er der. Det er jo noe man skal ned, det er han som leverer. Det er med noen sånn overordning der som er litt sånn... Mens det som var interessant med fengselspresten i Sandefjord var at han var så redd. Han var så redd for disse... Var det så mye narkomane damer som mangler tenner og hadde voldsomt kroppsspråk og tatoveringer og piercing og hvordan skulle han snakke til dem, liksom? Han var så skjelven at det kom jo nesten ikke et ord ut av han. Så jeg tenker på sånn at jeg tror de som...
Altså det, å ta lærdommen, men det kan man ikke, sikkert ikke gjøre, eller kanskje man gjør det, jeg vet ikke, fra de som snakker og får tillit til blant de svakeste og mest utsatte, og også de mest skremmende blant oss, da, med inn i liturgien, for eksempel. Ikke sant? Altså, å bli mer Augustin. Fordi det er noe, jeg vet ikke. Men nå altså, må jeg bare så si at jeg er jo ingen kirkegjenger, ikke sant? Så kanskje jeg nå er veldig urettferdig. Det vil jeg bare si. At, det fordi, får vi håpe, ja. Ja, vi tar det for gitt at jeg er urettferdig. At jeg i hvert fall begynner å gå litt mer i kirke for å se om jeg har belegg for det jeg sier, da. Altså, på den ene siden så kjenner jeg meg jo igjen, og det tror jeg alle gjør, uansett hvilket forhold vi har til kirken, at det er ikke ålreit å bli belært. Belæringens modus er strevsomt, hvis man befinner seg i den ene enden, i hvert fall. Det er jo også noe problematisk på en måte med denne plasseringen av prekestolen på et sånt opphøyet sted i rommet, ikke sant? Og den posisjonen, jeg merker det jo selv når jeg går opp i domkirken i Bergen, de som sitter på første benk får jo whiplash, ikke sant? Fordi det er så bratt opp. Du må tro meg, det er ikke så veldig behagelig alltid å være i den posisjonen heller, men kristendommen er jo en åpenbaringsreligion. Vi tror jo altså ikke at sannheten er uten videre tilgjengelig for enhver. Altså, det er noe med at Gud har valgt å vise seg og gi Johannes-evangeliet, kjenner du sikkert, i begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud, ordet var Gud. Altså, dette ordet som fra evighet var hos Gud, som på en måte er Guds eget vesen, Guds egen logos, Guds egen fornuft, inkarneres, blir menneske, og du får en fortellingen om Jesus i fire evangelier, som jo handler om at han oppsøker de utstøtte. Ja. Han reiser opp de som andre trykker ned. Han helbreder, han forkynner, han snakker om Guds rike, han snakker om at barna, som blir regnet som ingenting, er det største. Han løfter fram en samaritan, ikke sant? Han omgås til og med en samaritansk kvinne som har hatt fem menn, som alle undres på hvordan kan man snakke med henne, ikke sant? Jeg mener, denne fortellingen gir en skikkelse. Det er jo noe du kan se for deg, det er også laget filmer. Slik handler Gud. Dette er ikke noe vi kunne tenkt oss fram til selv. Vi ville kanskje tenkt at Gud var helt annerledes, at han var veldig opphørende, veldig streng, og denne mannen med det lange skjegget, eller dommeren med klubben, ikke sant, så sier det, nei, sier Jesus, sånn er det. Og at dette er det som jeg fester min tro til. Og dette må jeg jo formidle, dette må jeg fortelle til noen. Og jeg tror jo ikke at folk av seg selv kan ta seg til denne Jesus-fortellingen. Den må gis oss, og det er derfor vi har disse evangeliene. Det er derfor vi holder disse prekene, som jo kan være slitsomme og krevende å høre på til tider, har jeg hørt. Men fordi at det er nettopp ikke selvinnlysende. Det er ikke en medfødt innsikt i oss at Gud er sånn. Neida, men jeg skjønner veldig godt altså dette store behovet når man får en sånn, og dette ønsket om å formidle, og særlig fordi at det kjennes så stort, og alt det, og det skjønner jeg at man har en formidlingstradisjon. Det skjønner jeg veldig, veldig godt, og at det ligger i kortene selv. Men samtidig så er det noe med sånn at min hovedperson da, i denne siste romanen er som underviser i Bertolt Brecht, sånn som jeg også kan gjøre mye. Og hvor jeg da, altså hvor min hovedperson kan, altså kommer i en språklig krise, og en språklig krise er en eksistensiell krise, hvor man kan tenke seg at man mister sitt språk fordi det på en eller annen måte bare det er på repeat, eller det er, har mistet kontakten med noe, eller altså, og det tror jeg at igjen har jeg ikke belegg for å si, men altså at det kanskje prester burde få mer sånne språklige kriser da, hvor de blir helt sånn rystet ut av dette språket, som også kan ta et eget tonefall noen ganger, og hvor jeg hører hva du sier. Ja, ikke sant? Ja. Så jeg tror, altså, og det er jo, og sånn sett så har du jo folk som
for eksempel Bob Dylan, som har forsøkt å sette ord, andre ord på utenpå på noen, noe lignende. Da. Så det kan jo hende. Jeg skjønner at det er sånn, men det ligger helt sikkert en... Ja, men det kan også godt hende at man blir litt vaksinert mot den måten når du opplever det som så hult som jeg gjorde i min barndom. Da. Det er noe som heter Gottesvergiftung. Man kan bli forgiftet av Gud fordi det blir framstilt så... Så hyklersk er det om du vil, eller så med så mange fremmedgjørende ord. Da. Ja, men også opp gjennom historien, så sikkert. Ja. Altså så lite undrende. Da. Ja, ja, ja. Men jeg vet det, jeg har forstått det, og nå skal jeg vil veldig gjerne formidle det gode budskap til deg, det som jeg har skjønt, og det, ikke sant? Altså, ja. Vi har jo akkurat feiret reformasjonsjubileum 500 år siden tesen i Wittenberg, og noe av det som fascinerer meg med Luther, da, det er at han lever i dette spennende mellom Gud som er absolutt ubegripelig, all lidelsen som er i verden, som han jo ikke forstår, men som han tar veldig, han går virkelig inn i det, da, og roper til Gud, ikke sant? Han mister jo en datter, og går jo nesten til grunne i sorg. Han opplever jo selv forfølgelse, ikke sant? Og han opplever krig, og han opplever elendig helse og sånt noe. Han blir jo heller ikke så veldig gammel. Og så, på den ene siden, så har han dette. Alt dette her er tillatt til Gud, ikke sant? I hvert fall, sånn er den verden som Gud har skapt. Og så ser han det at det er også et mysterium. Hvorfor er det noen som tror, og hvorfor er det noen som ikke tror? Det har han ikke noe svar på. Ikke sant? Så Gud er på den ene siden omgitt av et stort mørke. Og samtidig så sier han, men det er et lys, og det er Kristus. Og det må jeg holde fast i. Og at Gud faktisk da, midt i alt dette mørket, har gitt seg til kjenne og sier at slik er Guds ansikt. Og så er det veldig mye annet vi ikke forstår og ikke kan gripe, men det kan vi gripe. Altså Kristus rekker på en måte ut en hånd i evangelien, og den kan vi gripe. Og det tror jeg også er noe av det helt essensielle i kjerkegård. Grip den hånden. Den er utstrakt. Ja, nei, men det er jeg enig. Jeg har prøvd å ta den, jeg. For jeg har lyst til å si det er ikke så enkelt heller. Nei, altså det er så, men... Ja, men er det så enkelt da? Har jeg sagt nei, men, at det bare nei, er enkelt? Nei da. Men jeg tenker på noe som apropos verden, hvordan den ser ut, som jeg synes er veldig tankevekkende, som Chaplin har sagt, at hvis de ufødte visste hvordan verden var, om verdens beskaffenhet, ville de være like redde for å bli født som vi er for å dø. Og det er noe veldig, veldig sant i det, men hvis jeg skulle tenke på noe som er på en måte opp, altså ikke oppløftende, men altså det, i den grad jeg har forsøkt å forstå dette, så er det altså, ikke sant, med all den, ikke sant, altså det ondes problem da. Hvorfor er det så mye lidelse hvis Gud kan og sånn? Så hvis jeg skal tenke på det, så må du jo da prøve å forstå det, så er det særlige menneskelige vilkår å deale med det. Det er den menneskelige utfordringen som da Gud gir oss. Altså, og Søren Kierkegaard sier jo noe i likhet, men det vil vise seg da, altså på en måte at det er en del av en form for prøvelse, eller altså, ikke sant, altså, og hvordan man klarer å forholde seg til det, og dermed så gir seg litt, altså ikke være sinnet på Gud, for at Gud ikke har avskaffet lidelsen, fordi det er ikke denne verden, om denne jordiske verden var fri for lidelse, så er det allikevel ikke her vi hører til, da. Vi skal på en måte et høyere sted, et annet sted. Og en del av vår vei dit, så er det sikkert å si, innebærer lidelsens problem og lidelsens utfordringer. Du sier at det er jo ikke så lett som det jeg sa da. Det hører jeg, og det forstår jeg.
Men jeg vil også replisere til deg at det kan også være ganske lett å si som så at jeg blir liksom stående i dette, at det er ubegripelig, jeg fatter det ikke. Jeg i og for seg er fascinert av det, men jeg kaller meg ikke kristen, ikke sant? Det der kan jo også være en type, altså tvilens posisjon da, er på den ene side veldig krevende å være i, og for de mennesker som er der og kjemper, en kjempende tvil, som ønsker å tro. Men det er jo også en tvil som på en måte har sluttet fred, og som da er i og for seg bekvem med sin tvil, fordi at da er det jo ikke lenger noe som forplikter meg, ikke sant? Jeg har ikke valgt, jeg har ikke truffet dette valget. Det er gode argumenter for, det er gode argumenter mot, og dermed blir jeg ikke utfordret i mitt liv. Jeg sitter der i en sånn ekvilibrium, da. Man blir jo utfordret i sitt liv. Altså, det er ikke denne. Jeg opplever virkelig ikke det med skal jeg som den liksom største utfordringen. Og altså, hvis, altså, ja, det er noe særegent med kristendommen, men altså, du framstiller det litt som om det er på en måte en litt sånn viljesak, da. Da kunne jeg jo ville bli muslim, da, eller altså, ville hvis jeg skulle på, ja, men da kan jeg må liksom velge noe, skal jeg være tvilende i forhold til det også, skulle jeg ikke gi meg over til det, altså, det, du må jo kjennes riktig på et eller annet vis. Jo, du kan du ikke, er, ja. Du er jo inne på dette her, i dette intervjuet med Alfader Hagen, så sier du jo på en måte at du skulle ønske at du hadde en type troserfaring, sånn leser jeg deg da. Ja, det er fordi jeg er så nysgjerrig, altså, ja, det er ikke, men det er fint, jo, men ja. Bare men, og så bringer han Alfader Hagen her vel, som bringer inn i samtalen da, en svensk poet som heter Christian Lundberg, som jo er en kristen, og som er blitt spurt av noen, hvordan kan jeg lære å skrive? Og så sier Lundberg, du kan bare lære å skrive ved å begynne å skrive. Og på samme måte så er det med troen. Du kan bare lære å tro ved å handle som om du tror. Det er altså å be. Og så sier da du til Alfader Hagen at ja, men det vil jeg. Og så spør han deg, ja, vil du det virkelig? Ja, sier du. Vil du be hver dag? Ja, sier du. Ja, vil du gi meg hånden på det? Ja, det gjør du. Så da tenker jeg at da har du jo på en måte gitt deg litt i vei på denne. Men det skjer, altså det er... Ja, det så er, du lurer på, hva skal skje? Nei, jeg mener ikke at noe skal skje, men du... Altså, ja, på en måte så kan du si at det som jeg har jo noen venner som er muslimer, og som da ber 5 ganger om dagen. Ja. Og som har, altså, har en form for sånn åpenbart veldig ro omkring mange ting da. Og så, altså, på en måte så kunne det jo like gjerne gå dit da, og prøve 5 ganger om dagen, hvis jeg trodde at en praksis var nok. Det er, du har jo nettopp sagt selv at tenkningen må med, du er et tenkende menneske. Det er åpenbaring, det er fylde, det er sannhet. Altså, alle de ordene, jeg kan jo ikke bare tro. Altså, da ber jeg 5 ganger om dagen, og dermed så ble jeg muslim etter halvt år. Men jeg har lyst til å, altså, på den ene siden, jeg har utrolig sans for deg da, fordi at du er så veldig ærlig, og sier at ja, dette vil jeg, ikke sant? Og samtidig så sier du, men jeg får liksom ikke til da. Nei, jeg gjør ikke det. Nei, ikke sant? Nei, jeg venter på et eller annet. Jeg venter ikke på noe, men jeg får ikke... Du vet jo ikke hva du venter på. Nei, men jeg får ingen... Altså, jeg gjorde som Alf sa. Ja, du gjorde det. Jeg gjorde som Alf sa. Gjør du det fortsatt? Ja, men hvor lenge skal jeg holde på? men når det kjennes, ikke sant? Altså, for å si det på en annen måte da, så er jeg... Altså, jeg konsulterer mitt underbevisste... daglig. Altså, jeg har så mange drømmer som peker, og som gir meg ro, og som gir meg forståelse, og som gir meg en så dyp kontakt. Og jeg skriver de ned hver morgen, ja. Fordi jeg opplever en sånn enorm... Hvis jeg våkner opp og er trist, eller sånt nå, så er det bare... Det er en kontakt innover, kontakt kanskje oppover, men den, og kanskje det er en form for
bønn på et eller annet, for jeg kan godt be drømmen min. Jeg skal fortelle om den drømmen som jeg hadde da jeg kom hjem fra Sandefjord fengsel. Og da, det var en sånn, hvor jeg hadde, jeg, ikke sant, de 30 dagene gikk jo ganske fint med de rutinene og sånn, og så var jeg, satt jeg på vei hjem, og så fikk jeg det, og det var en vår, og jeg hadde det så dårlig. Jeg fikk så, jeg har aldri drukket så mye som etter at jeg kom ut derfra. Og jeg tenkte, kanskje det er det. Du hadde mye å ta igjen da. Ja. Men jeg tenker, er det dette som er straffen? At jeg skal ha det dårlig nå? Ja. Og da pleide jeg å sitte ute, for dette var vel i april, så jeg satt ute på terrassen, og så hadde naboen en katt, og veldig ofte så var det, hadde den, og så satt jeg med døren oppe, så kom den katten, var kommet inn i huset mitt, før jeg lukket for natten. Og noen ganger hadde den bæsja og sånn, så jeg ble så sint på meg selv. Vigdis, nå må du, før du går og legger deg, se at den katta er ute. Og det, hadde det virkelig, virkelig dårlig psykisk, altså. Men jeg tror nok også, for å si det, bare si en ting fort, at veldig mange av de som kommer i fengsel, de har et sår eller en skade, og de har prøvd å lappe seg selv sammen igjen. Så, og det som kan skje i fengsel er at det er såret går opp igjen, faktisk, altså. Men i hvert fall så drømte jeg. Jeg drømte at jeg våknet, og så var den katta der. Og den katta var til og med på soverommet. Jeg ble sånn, Vigdis, nå må du, ikke sant, nå igjen. Men når jeg først hadde våknet, så kunne jeg da gå og tisse, og så gikk jeg ut, og i entréen, da lå det en kjempesvær elg. Og jeg sånn, en elg, liksom. Og du åpner døra di for alt, ikke bare katte, men en kjempediger elg. Og jeg skulle prøve å få den ut, men den veide jo flere hundre kilo, liksom. Og den hadde skadet foten, så jeg klarte ikke å få den opp. Og tenkte jeg, nå må jeg ringe til veterinæren, for den har jo en skadet fot. Men jeg orker ikke gjøre det, jeg må sove litt mer. Og her er det klær og flasker og alt, så jeg må bare sove litt. Og så får jeg ta affære, så går jeg og legger meg igjen. Men og den elgen klinker ute i gangen, så jeg legger en hode over hodet, en pute over hodet, for ikke å høre klinkingen til den elgen. Så våkner jeg. Og så går jeg opp, og den drømmen var så sterk at jeg skal skrive den ned. Og, skriver, og så gikk jeg, var katten der, og så gikk jeg ut i entréen, og i entréen lå en, skal jeg fremkalle bildet, lå en hjort. Det lå en skadet hjort i entréen, som jeg tok puten over hodet for ikke å høre klynkingen til. Og da er det sånn, Vigdis, nå må du passe på deg selv. Nå må du reise deg opp, bandasjere den foten, passe på deg, ikke sant? Hjelpe deg selv. Og så fikk jeg det straks mye, mye bedre, på en måte, og tok affære på en måte da. Sånn sett så er det, så den kontakten da, og jeg tror også da at Freud, det er også noe som vitner til, Freud er jo en som han har jo gitt oss en mytologi, men han forsøker å lage dette som vitenskap fordi for å få gjennomslag og få aksept, mens i utgangspunktet så er jo han en søker og en metafysiker som behandler de største spørsmål, og jeg tror nok at det finnes andre veier til en innsikt som kan kjennes, ja, ikke guddommelig da, men kjennes at man blir sett i nåde til da, av noe som er større enn en selv. Ikke sant? Men kanskje jeg skal takke Gud for den drømmen. Ja, altså, du sier jo her i dette intervjuet at du er dypt overbevist om at Gud vil deg vel. Ja, sier det. Ja, du sier det. Jo, men jeg tror hvis ikke... Hvis Gud finnes, eller det vi kaller Gud, så er jeg sikker på at Gud vil meg vel, sier du. Og jeg tenker at en av de måtene som Gud kan ville deg vel på, er jo å la deg drømme. Ja. Og at du kan få større selverkjennelse ved å drømme. Mm. Og i denne boka, De arv og miljø, som mange har lest, så drømmer jo Bergljot mye. Mm. Og hun tar jo med drømmene sine til psykoanalytikeren, og hun bearbeider dem, og de drømmene gir jo sterke meldinger til henne da, som er veldig viktig. Og jeg tror også, og det er jo Bibelen full av fortellinger om at Gud faktisk taler i drømmene. Ja, nei, men dette er et så drømmer vei. Interessant. Ja. Og skriv det ned. Jeg synes det er også veldig fascinerende at du er så disiplinert at han har sagt uansett
så skriver du dette ned om morgenen. Du har en liten sånn stund for deg selv hvor du skriver ned nattens drømmer. Men jeg har lyst til å utfordre deg på en ting, dette når du er så oppriktig i ditt ønske om å på en måte, jeg har lest det sånn da, om å gjøre en eller annen form for troserfaring. Ja. At du går i det rommet hvor Gud kan tale til deg. Og Gud kan absolutt tale til drømmen, og han kan tale til deg når du sitter og skriver, og når du sitter og ber og sånt. Men det er også noe med at i kirka, i gudstjenesten, så er det et sted hvor troens språk lever. Hvor det er formuleringer som kirka har holdt på med i hundrevis av år. Kyrie eleison, ikke sant? Gloria, evangelielesningene. Og det kan jo hende at noen prester er bedre enn du tror, da. Jeg er helt sikker. Men jeg bare sier at jeg synes det, at det vanskeligste med det, det er rett og slett at det er så tidlig på søndag. Ja. Ja, men det er helt, helt ærlig, liksom. Altså at da vil jeg si som din far, burde du ikke legge deg før? Jo, helt sikkert. Nei, men altså, det er jo også gudstjenester. Du bor i Oslo, ikke sant? Ja, utenfor, ja. Ja, du er på Nesodden? Nei, Nesøya. Nesøya, ja, og vi hadde enda bedre. Ja, ja. Men det er jo fullt mulig å ta seg til et sted en søndag kveld. Det er ikke bare klokka 11. Jeg var inne i, sist jeg var i Montenegro, det er bare noen 3 uker siden, så var jeg på gudstjeneste. Jo, men fordelen er at du skjønner jo ikke et ord. Ja. Men det er noe samtidig, og så er det sånn, for dette er jo så lite, det er en veldig liten by, og da sitter alle, og så ser de alle på klokken, for det skulle være klokken 6, ja. Og så kommer ikke prest. Og så plutselig så kommer han da med sånn hatt og frakk og briller, som folk hjelper han med, og 2 barn som skal barnevakt og sånt. For alle kjenner jo presten, og han har vært på et eller annet annet, og hele det fellesskapet, og den roen omkring den ventingen, og hvor fortrolige, særlig barna var med kirken. Og dette er en veldig liten, nydelig kirke, og de barna turte å gå opp, for jeg tror ikke som jeg vokste opp med en sånn, at hun hadde sånn respekt da, for det. Men disse barna var jo oppe på prekestolen og tok på tingene og rørte. Altså, det var en veldig, det var så familiært. Og det til, og at de folkene kjente hverandre, og nei, det var veldig sånn, som å være sånn, i en litt sånn utvidet familie, da. Så det må ikke den... Ja. Men i dette intervjuet med Alf Ander Hagen, så er det tydelig at dere har vært på en gudstjeneste. Og den synes du var ganske... Der var det mye fint. Ja, der var det mye fint. Men det er jo mye... Jeg burde jo gjøre det ofte, som du sier. Altså, det var veldig mye fint. Men nå har de jo også innført slik at man skulle hilse på hverandre. Ja, det gjør vi jo vanligvis. Altså, dette å gi hverandre et tegn på fred. Ja. Guds fred, sier vi. Ja. Det er en del av nattverdliturgien mange steder. Ja. Ja. Men det er også noe av det som er fint da, som jeg tenker på, sånn, som jeg opplevde som fint da. Og det er fordi at jeg har jo vært i mange miljøer. Og så plutselig så jeg til nattverden da, så var det noen som jeg kjente, som jeg ikke ante at var kristne, som tilhører mer sånn, som jeg trodde var litt mer sånn bohem-miljø-aktig. Og det gjorde, og det er jo noe med sånn, det store, ja, at man er nærheten av viktige eksistensielle spørsmål da. Og hennes ansikt når hun gikk opp dit, det var på noe sånn forklaret og opphørt på en måte som jeg ikke hadde sett henne før. Og det gjorde inntrykk på meg. Altså, da så jeg at dette var alvor da. Og hver gang, altså vi lever jo i en verden med så mye tull og tøys, at det dyp, og av og til så kan også disse, man skal også tøyse og tulle med de ting, fordi man skal popularisere og få alle i tale, og man skal være festlig og sånn og sånn. Mens det store alvoret som hun gikk opp med dit, da så jeg bare på henne at dette er betydningsfullt da. Og det tror jeg, altså, det man gjør med stort alvor, det gjør inntrykk på mennesker i vår tid, for det er så mye som gjøres i tull og tøys og på overflaten. Og dessverre så er det jo også enkelte ulike typer religioner som også tror at man må ned dit
for å snakke med ungdommen, for eksempel, ikke sant? Altså. Ned dit? Nei, ned dit hvor man skal lage det til en stor fest også, altså, eller ikke sant? Altså, har det ikke vært noen sånne programmer, jeg tror det var på TV2, hvor man skal snakke om tro, men alle omgivelsene skal være veldig festlige, og man skal le veldig mye, og altså, alt det der... Jeg har ikke noe appell til deg, hører jeg. Mm-hmm. Det er dødelig. Altså, det er så alvorlig sak å være et menneske. Det er kjempealvorlig. Og man må møte... Altså, hvis kirken er et sted hvor liksom sånn, vi tar dette på som største alvor, at det er det mest krevende, vanskeligste i hele verden, og det er forbundet med stort alvor. Og ikke kødde det, og ikke lede bort, og ikke fleipe med det for å være sånn. Altså det, alle steder hvor det er stort alvor, trekkes jeg til da, på en måte. Mm. Der er vi jo litt tilbake til noe av det vi snakket om helt til å begynne med, dette å flytte inn i etasjene litt lenger opp. Og leve sitt liv sant da, og fullt ut, og ikke nøye seg med kjelleren. Og jeg tenker at det å gå til gudstjeneste, jeg vil altså anbefale det som en type kur. Foreskrivet et visst antall, vi kan snakke om det etterpå. Men det som er i gudstjenesten er jo da for det første at det er disse tekstene, disse fortellingene, og det er våre forsøk på å tolke dem. Mm-hmm. Og så er det at det som du så hos henne som du skildrer, at hun gjorde dette med stort alvor, og dette var viktig for henne. Vi kommer sammen fordi dette er viktig for oss. Og nettopp det at vi ikke er alene, men at vi kommer sammen, og at vi kan finne støtte, for eksempel i trosbekjennelsen som kristne har sagt i snart 2000 år, ikke sant? At dette er noe som er større enn oss, og som bærer oss. Og så kan vi gå til nattvær. Vet ikke om du har gjort det noen gang? Nei. Men da tar vi jo imot det som vi ikke kan fatte, og putter i munnen, ikke sant? Og sier at, ok, jeg forstår så lite, men dette kan jeg i hvert fall ta imot. Og så tror vi at, og det har jo Jesus sagt, at dette er, her gir jeg meg selv da. Og så holder vi fast på det. Ja, jeg ser våren blir litt annerledes enn jeg hadde tenkt. Ja. Nei, men nå er du ferdig med denne romanen, ja, ikke sant? Ja. Nei, men det er noe med at jeg har lyst til å utfordre deg liksom nettopp på dette kjerkegårdske spranget. Ja, da. Jeg skulle ønske at du tok det spranget også litt lenger ut og ga deg selv sjansen til å gjøre noen troserfaringer. Da. Mm. Og de bør ikke være spektakulære eller ekstraordinære. Det kan nettopp være denne følelsen av å være et sted med et stort alvor og møte en virkelighet som er større enn deg selv. Og så kjenne da at midt i alt dette, så er det en stor, stor nåde. Det er en hånd som er under deg og som bærer deg. Altså, hvis jeg skal være personlig, for meg er det største i troen. At jeg vet at jeg faller aldri ut av denne hånden. Jeg har alltid varetatt. Mm. Men den følelsen tenker jeg at man kan ha. Altså, det er noe med ha tillit da. Og som jo Kirkegård skriver i talen, som liljen på marken, som fuglen under himmelen, i tillit til. Og det er det sånn, det opplever jeg veldig sånn. Nei, men nå skal du ha tillit. Du skal være i verden på en tillitsfull måte. Og da er det akkurat som jeg får tillit da, ikke sant? Altså, eller at noen gir meg den tilliten eller roen eller... Eller, kanskje jeg har hatt masse troserfaringer for at jeg ikke har kalt til det, ikke sant? Altså, tro er jo dypest sett en tillit. Men jeg spør deg, apropos en drøm, kommer man dit en gang for alle? For jeg husker at en drøm som jeg hadde nå for ikke så lenge siden var at jeg var på en form for konferanse. Og så er datteren min der, og hun er liten, og hun faller i vannet. Mm. Og dette er sånn vann. Og jeg må da kaste meg ut for å prøve å redde henne. Men dette er sånn vann som er i ferd med å fryse, så det er sånn isgrøt, kornete-aktig, og det er ikke gjennomsiktig som klart vann, så jeg klarer ikke å se. Og jeg tenker bare, dette klarer jeg aldri, liksom, så klarer jeg til slutt å få henne opp på land. Og så skal jeg fortelle de andre kursdeltakerne, eller konferansedeltakerne, om hvor krevende det var å redde henne.
fordi vannet var så isete, og jeg kunne ikke se noe, jeg famlet i blinde og så videre. Og mens jeg holder på å fortelle om dette, så faller hun i vannet igjen. Og jeg må igjen hoppe ut og prøve å redde henne, og jeg tenker sånn, nei, jeg ser ingenting, og det er kaldt, og hun er nedkjølt, og jeg, nå er, hun kommer til å drukne, og jeg kommer til å drukne også. Men så heldigvis så kommer det en båtfører og klarer å få først datteren opp i båten, og så meg opp. Og så tenker jeg sånn, å Gud, nå er vi reddet. For vi er bare 20 meter fra brygga. Men han, så får han ikke startet båten. Og der ligger datteren min uten sånn noe pledd over. Og jeg våkner opp sånn der. Og så skjønner jeg liksom at barnet er ikke reddet en gang for alle. Til og med hvis du har klart å uttrykke og fortelle hvordan du har reddet barnet, så er det ikke reddet en gang for alle. Du må redde barnet igjen og igjen. Eller du må reddes igjen og igjen. Eller redde deg selv igjen og igjen. Og sånn vil jeg vel tro at det også er. At det ikke er sånn der, å ja, men nå skjønner jeg. Altså, at det er, at, ja, det er ikke gitt en gang for alle, og så er det liksom ro på den saken, på den fronten, ikke sant? Nei, det er helt enig. Og samtidig så er det da midt oppi all denne uroen, og dette føler at ting de glipper, da. Så går det også an å kjenne at til syvende og sist så er mitt forhold til Gud ikke avhengig av hva jeg til enhver tid, hvor jeg til enhver tid står. Men det er nettopp dette at jeg er i denne hånden. Og det er noe med tilliten til at der er jeg også når jeg ikke begriper det selv. Da. Ja, ja. Men nå tikker klokken inn i absolutt siste sving. Ja. Er det noe du vil si som du ikke har fått sagt? Nei, men jeg kan si altså, det en annen ting som altså, jeg tenker, ja, jeg kan jeg lese bitte litt? Ja, det var det du har aldri... Nei, det var noe, ja! Ja, det var det, det, var det jeg skulle si. Ja, det er veldig viktig. Du sa det at du hadde noe du ville si, ja, til slutt. Og det er fordi nå snakker... Altså, bare... Unnskyld. Altså, Thomas Tranströmer har jo et, ja, fantastisk dikt, hvor han som Nobelprisvinner, hvor han sitter... Han står i en kirke, en av disse romanske bågar, ja, titter opp, liksom sånn, det velver seg velv etter velv, uendelig, liksom. Står han der og ser oppe. Og så får han plutselig et syn hvor det kommer en engel ned til ham, som sier, og det er et veldig vakkert dikt, «Skjems inte over at vara menneska. Vær stolt. Innom deg velver seg velv etter velv, uendelig.» Og så han står der sammen med masse andre turister, og så kommer han ut på piazzaen, da overveldet av synet inne i kirken, men også av den veldige sollyset på piazzaen utenfor. Og så ser han på sine medturister, herr og fru Tamara fra Japan, herr og fru James fra USA, og så står det, innom dem velver seg velv etter velv, uendelig. Som jo forteller noe om hvordan vi burde se på våre medmennesker. Men det menneskelige vilkåret på jorda er også slik. I etasje, dette er Rolf Jacobsen, det heter Vrimmel. I etasje over etasje og gate etter gate står de bøyet over sine maskiner, kroker seg over skrivebord eller arbeider ved disker og skranker, lar sine hender gå, men røper ikke med en min eller trekning i øynene at de ofte sitter for seg selv, bøyet over tall på små papirer, summer dator og går omkring med tall i sine hjerter, tall som gnager i lemmene som trikiner og holder dem våkne om natten. Hvordan skal jeg klare det? Hvordan skal det gå med oss? Men ingen forteller hverandre at de går omkring med et regnestykke i sitt hjerte, og deres føtter er lenket med klirrende tall, håret som stål, skarpe som syler. Hvordan skal det gå når de får vite at det er slik med meg? At det bor mennesker innenfor som lever innesperret med tall, og tanken på dager om en uke eller om 2 måneder og kjemper til døden med tall, og tanken hvordan skal det bli med oss alle? Men røper ikke med en tøddel at det er mennesker som du og jeg som ofte sitter for seg selv bøyet over tall på små papirer, summer dator og kjemper med tall som ikke vil hvile om natten. Hvordan skal jeg klare det? Hvordan skal det gå når du får vite at det er slik med meg? Og jeg tenker at det er også en del av det menneskelige, at vi er privilegierte, mange av oss som kan bale med disse problemene. Innmari mange mennesker sitter og baler med datoene og tallene og regnestykkene
Og det betyr ikke at vi ikke trenger den hånden, for å si det sånn, men i forhold til noen krevende virkeligheter så er den hånden ikke kemneren, bryr seg ikke om det, for å si det sånn. Men det er bare fordi det er, vi lever i det spennet mellom disse tallene og pengene og selvangivelsen som leveres, og dette da. Men det er et interessant spenn å leve i. Men det er jo et spenn da. Før jeg... Ja. Vi fortsetter med På troen løs til høsten. Så følg med, så blir det kunngjort der. Bøkene ligger her, og du vil signere de som ønsker å kjøpe. Og Vigdis Hjorth, tusen takk for en veldig fin samtale. Takk i like måte.